Hallo folkens, og velkommen tilbake til en helt ny episode her på kanalen. Og jeg vet at det er lenge siden, jeg har savnet dere også. Det har jo gått hele 3 uker nå uten at jeg har lastet opp noen videoer, og jeg er en kjempedårlig YouTuber, og jeg vet det. Men jeg har faktisk en unnskyldning i dag også. Og den unnskyldningen er at jeg har hatt litt sånn private greier som jeg har måttet ta med. Og det jeg også har lyst til å si rundt de private greiene er at det er noen av dere som da har funnet ut hva det er, og valgt å filme meg mens jeg har gjort det da. Noe jeg synes er veldig, veldig dårlig gjort av dere. I tillegg så ble det også lika i Facebook-gruppa mi, så dere kan jo se det klippet her. Har du lyst til å spleise? Nei. Har du lyst til å spleise? Nei. Spleise? Nei. Har du lyst til å spleise? Så det har vært min lille private greie da nå de siste ukene, og jeg synes det er veldig, veldig dårlig gjort av dere som valgte å filme mens jeg satt ned ved barcode og prøvde å spleise med folk da. Men uansett over til dagens hovedtema, som faktisk går ut på det å spleise, fordi nå nylig så kom Sparebank 1 med en tjeneste som heter Spleis da. Det er egentlig en ganske kul tjeneste, det går ut på at man kan på en måte sende inn penger til en enkelt person eller en organisasjon da, for den saks skyld, for at de da skal på en måte, ja, få i gang et prosjekt da, eller hva det måtte være da, ikke sant? Det går ut på å spleise da. Og norske YouTuber har jo da funnet ut at, oi, shit, her er det penger, og da har de slengt seg på det med en gang da, men så virker det som at de har misforstått den lille delen da, med denne tjenesten, nettopp det å spleise da, og hva det er for noe. Fordi nå har Quality Muffin, Jottersen og Victoto lagt ut hver sine sånne der spleisartikler, hvor de da ber om penger da, til ulike ting. Men de ber ikke om å spleise, de ber om å få sponset da, rett og slett. Så vi har Quality Muffin da, som nå samler inn penger til lappen på mellomtung motorsykkel, Jottersen som samler inn penger til en ny bil, og så har vi Victoto da, som faktisk har lagt ut 2 sånne spleisartikler. Og det ene er til et YouTube-studio, og den andre er til en venninneferie da, til USA. Men så er det sikkert mange av dere som tenker sånn, ja, men Tappe, er det noe galt i å samle inn penger på den måten der? Internasjonalt så har man jo Patreon for eksempel, og det burde jo være greit å på en måte sette opp ting på den måten der. Og jeg tenkte litt over det, og i hvert fall i Jottersen og Quality Muffin sine tilfeller, så kom jeg frem til at nei, det er egentlig ikke noe galt i det de gjør. Innholdet deres er faktisk basert på det de prøver å samle inn penger til, ikke sant? Vi har Quality Muffin, han samler inn penger til lappen på mellomtung motorsykkel, og ja, innholdet hans er basert på at han kjører rundt på en motorsykkel, ikke sant? Og i hvert fall, i Jottersen sitt tilfelle, hele kanalen hans er jo basert på bilen hans, og nå har bilen hans brutt sammen, så da er det jo veldig naturlig at han nå kommer og samler inn cash til denne, eller til en ny bil da, ikke sant, for at han kan kunne drive contentet sitt videre da. Så jeg tenker i de to tilfellene, når det handler om enten forbedre innholdet sitt, eller det å kunne liksom få innholdet til å gå videre, så er det helt innenfor, det er rettferdig, ikke sant, da er det greit å be om penger da. Men så kommer vi til Victoto da, ikke sant? Den flinkeste jente-youtuberen i hele Norge, som ikke er leecha av kategrip i det hele tatt da. Det hun har valgt å gjøre er å sette opp en sånn spleis til en venninneferie da, ikke sant? Det er en ferie, basically, til USA da. Argumentasjonen ligger i, eller altså det står i artiklen, er at de samler penger fordi de er 2 jenter med en litt trøblete barndom da, ikke sant? Jeg må bare kommentere akkurat den delen der veldig fort, fordi jeg synes det er så smooth når YouTubere spiller på det her med sympati, for de vet at liksom fanbasen deres består av kids, og de stakkars barnehjertene deres, ikke sant? De klarer jo faen ikke å stå imot når for eksempel Victoto sier at jeg har hatt en tøff barndom da, ikke sant? I motsetning til oss eldre da, som skjønner at, vet du hva, skaff deg en fuckings jobb. Men, uansett da, så hun prøver nå å samle inn penger da, for å dra på denne lille ferieturen da, ikke sant? Hun får prøve å få fanbasen sin til å spleise på en tur til henne. Jeg vet det, det er dritkvamt og disgusting, men det er norsk YouTube den dag i dag, folkens, så vend dere til det. Men, uansett da, det morsomme i den lille situasjonen her er det at Victoto er jo faktisk
det virker som at hun er veldig klar over at det her er galt der, ikke sant? Fordi det som skjedde for cirka en uke siden var at noen la ut den der spleiseartiklen hennes i Facebook-gruppa mi. Og det var jo egentlig bare for å skape debatt da, ikke sant? Høre litt hva, ok, hva er det folk tenker rundt det her og sånne ting da. Og det som skjedde da var at Vic Toto tok da og rapporterte innlegget, og da kommer det jo selvfølgelig til moderatorene i gruppa mi, og vi har en sånn praksis med at vi da går og altså oppsøker vedkommende da, ikke sant, som har rapportert et innlegg, og spurte jeg, ok, hvorfor ønsker du dette innlegget her fjernet da, ikke sant? Og det var litt sånn tåkete hva hun egentlig ønsket, eller hva som var grunnen til at hun prøvde å rapportere det innlegget. Men jeg klarte å få ut et sånn lite argument fra henne, og det var det at hvis det er noen som ser på det her som galt da, så er det ikke det, fordi det er delt fra min private Facebook-konto. Jeg vet det. Nei, jeg vet det, ok. Til dere som nå er oppegående og på en måte har fått servert dette argumentet, så vet jeg at dere nå sitter og vrir dere i smerte over hvor jævlig retarda er. Men til dere som ikke skjønner hvorfor det her er et dårlig argument, så skal jeg ta og bryte det litt ned for dere. Hvis en kjendis har en Facebook-profil, selv om den er privat eller hva den måtte være, det å legge ut da en, altså, innsamling på den profilen, uansett hvor, altså, få deler, eller hvor små deler av fanbasen din som vet om denne private Facebook-kontoen, så kommer det alltid til å være deler av fanbasen din som får med seg det greiene her. Og ikke prøv å fortelle meg at det er venner av deg, Victor Toto, som har sendt inn de pengene der. Det er folk fra fanbasen din, det er små, små retarda jenter som synes synd på deg, fordi du hadde en trøblete barndom. Det er ikke synd på deg. Vi som er eldre, vi skjønner det. Og du vet det selv, at vet du hva, det er ikke et godt nok argument å si at man har en trøblete barndom, at man skal få en ferietur til USA sponset for den grunn. Det gir null mening whatsoever, men da, ja, uansett da, så jeg tenker jo at det her kommer jo sikkert til å bli en ganske stor trend da på YouTube, for det virker jo som at norske YouTuber allerede har slengt seg på i hopetall, så jeg ser jo frem til hva slags andre ting de finner på å gjøre, men inntil den tid så har Vic Toto lagt ut enda en sånn liten spleiseartikkel da, hvor hun ønsker at folk skal spleise på et YouTube-studio til henne. Et YouTube-studio, ja. Altså, nå vet ikke jeg hvor mange av dere som sitter og ser på den videoen her, som faktisk sitter og ser på Vic Toto. Men å lage slim, og farge håret sitt lilla, er det noe som krever et YouTube-studio? Jeg skjønner ikke helt den greia der. Og jeg vet at det kan være at jeg virker veldig negativ nå, og at jeg virker veldig sånn fæl mot Vic Toto, og jeg vet jo at jeg har liksom sløtt seg med Vic Toto tidligere, for at hun har ligget med taperne Tosi Newberg og Tix. Og sa jeg Tix? Ja, stemmer. Dere vet den der lille delen med jeg trenger ikke bil eller båt eller villa, jeg vil ha en pony og den skal være lilla. Jeg vil ha en pony og den skal være lilla. Ja, det er Vic Toto, by the way. No joke, det er helt seriøst. Men uansett da, så tenkte jeg sånn, selv om jeg virker veldig negativ, selv om jeg kan virke litt slem, så synes jeg at vi skal ta og sette opp en splice til Vic Toto. Som en liten unnskyldning, for jeg vet at videoene mine kan være veldig røffe noen ganger da. Og jeg tenker at den splicen, det skal være en ferietur, ikke til Amerika, men til Schweiz, til et sted som heter Dignitas. Og jeg tenker at hvis vi klarer å samle inn nok penger, så kan jeg bli med Vic Toto og følge henne inn på Dignitas, mens hun avslutter sitt eget liv. Så, tusen takk for meg, så snakkes vi. Adjø, adjø.